Han kommer fra alpinbyen Bormio og er politimann. Se her, ja. Der er beviset, ja. Ja, ja. Da må jeg være snill gutt, da. Italieneren med fortid som smører for Italia og USA i skiskyting er hentet inn for å unngå bom i smørebua. Av og til så kan man misse, og det er forståelig, men at vi ikke har mange renner etter hverandre som vi har dårlig ski, det er så avgjørende nå å ha topp ski. Big challenge for me, I think, because work with the legend of biathlon is a big honor, I think, for every skiman. This is us, all dream. For compact, no? For compact. What's your secret? Secret in this work is only passion. No other secret.